Dette litt sånn som på Idol eller X-Factor, at dere skal stemme, men ikke send tekstmeldinger bare. Det bare å skrike. Når alle sammen ferdig, så får vi det opp på scenen her, og så avgjør vi da hvem som stikker og går med det skullcandy headsetet. Heder og ære, og retten til å kalle seg for Sønderlands mest tonedøde og musikalske ubrukelige person. Det en kjempeflott titel å ha. Ja! Den kan du ha helt til vi kommer tilbake igjen. Du klar, eller? Jeg klar! Publikum klare? Ja! Du drar snur deg rundt, så ikke du fucker opp ledningen her. Sånn, takk skal du ha. Nei, takk. Ja. Det fikk en til. Det var ikke noe, så det. Han bare gjorde det med en gang. Han bare snudde seg rundt. Dette jo helt suverent. Nå må du levere. Publikum klare? Ja! Publikum klare? Ja! A baby, baby. Fantastisk.